ser om støvlen når det mer krytt i den. Han prøver seg. Og så setter han den i vinkelen. Har du sett det så ut som ballen skulle gå utenfor? Og så skrur han og flakker han. Og så har Stølos vist at det er krytt i den støvlen. Alexander Stølos setter den sånn at Nyland ikke vet hva som skjer. Og ballen fikk inn i tverliggeren, jeg må innrømme. Jeg var en av Diego, det så ut som ballen skulle gå ut. Skal gjerne likt å se den banen, nei, banen til ballen, heter det det. Hvordan den går inn i vinkelen, og det er utligning. Se det, det er et kjempehold. Og ballen flakker, og Nyland tror ballen skal gå utenfor. Og så smeller han inn. Han går litt frem og tilbake, og fyker inn. Og vi har fått en kremskåring på Haugesund stadion. Og Nyland, jeg tror ikke han kan lastes for det. Det er så langt hold, og han skal ikke klare å score fra det holdet.